Hei alle sammen! Dette enda en del av selskapet Autodox videoinstruksjon om hvordan skifte bildeler. Begynn med dine egne bilreparasjoner. Verktøyene du trenger for å bytte. Interessante videoer. Bare husk å klikke på abonner-knappen og bjelle-ikonet. Vi legger ut nye videoer hver uke. Sjekk beskrivelsen under videoen. Beskrivelsen nedenfor får lenker til nettbutikken vår, hvor du kan kjøpe reservedeler. Interessert i produktet? Du finner alle linker i beskrivelsen. Glem å abonner.
Tack för att du så på. Hvis du likte videon, skriv till oss I kommentarfältet. Följ oss på sociala medier. Vi är på Instagram, Facebook och Twitter. Alla länkarna är I beskrivningen.